Yes. Hei, Lise. Føler øl som vanlig. Mr. K. Vi spiller på... Skal jeg starte på nytt igjen, eller? Nei, bare lager, bare lager. Yes, sir. Herreløse kommer til Stavanger den 27. oktober. 27. oktober, sammen med Jonny og Onkel P. Ekkises. Bevis. DJ Pursuit. Og det skjer som sagt i Stavanger 27. oktober. Kom dit. På Folken. På Folken. Klokka 9. På Folken. På Folken.